I Trondheim har det vært marked. Riktig godt gammeldags marked. Torget viste et nytt ansikt for anledningen. Her var ballonger og iskrem og alt som kan gjøre livet lyst for småfolk. Men det var nok å finne for både store og små. Hjemmestrikkede strømper, vær så god, kjenn på kvaliteten. Julemakeren ventet stor avsetning, og husfliden var rikt representert. Og mor og far slapp nok ikke bare med å kjøpe en ballong, for leketøy var det også her. Kanonfotografen hadde en travel dag. Er det marked, er det fest, og pengene er runde fordi de skal rulle. En kurv trenger de kanskje til bærsesongen setter inn, og et maleri vil pynte opp hjemme i stua. Og så var det selvsagt hestehandel. Men ingen skal lure denne karen. Han tar seg en titt på tennene til hesten. Der kan visst fagfolkene se det utrolige. Og ganglaget må prøves. Det er alltid en del sakkyndige tilskuere når det er hestehandel, og mange en frisk replikk blir avfyrt for et lydhørt og velvillig auditorium.